Hey, Mr. Jason here. Today we're gonna play the Deer Hunter Classic in Norwegian commentary. Alright, let's begin. Okay. Oh, Vikon! Yes. Okay, wait. Nei, de liv tingene. Åh, jeg liker ikke det. Ok, skal vi se. Ah, jeg kan ikke no-scope, det visste ikke jeg. Vent litt, skal vi se. Bra. Stå stille, kom igjen. Yay, fikk han. Jeg er flink. Åh, en siste skudd. Yay. Yeah, sånn skjer. Åh. Klarte det! Woo! Hva er det? Nei. Ok, skal vi se. Skal vi ta den? Ja, jeg tenker denne. Hva er det? Hva er det på norsk? Ok. Oh, fikk den! Jeg er flink. Nei, faen da. Har du det jeg miss? Nei, men... Åh, der fikk jeg den. Åh, den frontflippen da. Yes, fikk den. Jeg er flink. Ok, skal vi se. Vi tenker det. Presidents... Nei, vent. Ok, skal vi se. Nei. Yes! One shot, one kill! Jeg mener... Et skutt, et drep! Sånn! Det var veldig lett det! Skal vi se... sånn ja! Hæ? Må ikke velge? Nei, jeg må ta alle sammen. Ah ja, sammen det! Ok, der er det! Bare zoomer inn! Åh, fikk den! Åh, fikk den der. Hvorfor saue? Åh, der ja. Det var bra. Ok, må bare lade våpenet. Ok, sånn. Hæ? Hvordan mister jeg den? Hæ? Hvordan? Åh, fikk den. Ok, må lade våpenet igjen. Hvorfor? Tenk så lang tid. Kom igjen. There we go. I mean, sånn, der ja. Men, de livbarene. Ah, fikk den. Nå må jeg bare drepe en... white deer. White-tailed deer, ja. Åh, hvordan kan jeg miste den der? Unødvendig, der ja. Ja, fikk den. Kill 5 animals in 1 club hunt. Wow. Hvordan skal jeg si det i mitt språk? Ok. Sånn. Åh, må ta deg. Bjørn. Åh, tok han. Skal vi kjøre ulven? Stå stille nå. Nei, ikke rør på deg. Ah, hvordan? Ja, vel, jeg kan ikke se. Jeg må flytte på meg. Er det andre flere ulver enn noe? Ja, vi må kjøre. Skal vi kjøre? Hæ? Hvordan? Ja, bruk han. Use care. The call. Hva er det hette? Ok, jeg tror jeg må ta ned ulven først. Åh, yes! Det var lett. Så. Åh, kom igjen, reklame, virkelig! Jeg hater reklame. Sånn, ja. Ja, sånn bruker det. Ok. Vi tar en til. Ok, skal vi se. Tar vi ned den ulven. Åh, fikk den! Nice. Det var kult. Ok, skal vi se. Hmm.
tror dette er siste jakten. Ja, siste jakten. Ok, skal vi kjøre. Vi må få tag i det. Sånn. Og så en reinsdyr. Det heter det norsk. Jeg mener, ja, sånn. Eller, ja. Det det heter. Sånn, vi fikk den. Ja, vi tikk en til. Det litt gøy. Skal vi kjøre... Åh, hvorfor sauer vær så snill? Ja, fikk den. Ja, fikk den også. Skal vi ha det siste shotet. Ja, fikk den. Yes, fikk den. Jeg er mester på jakt. Ok. Skal vi kjøre... Ja, det var jo det siste. So, yeah. That's the all hunting. So I will see you in the next video. Peace!